Hei. Svein Morten Sørensen, jeg medlem av Fagforbundet. Jeg også leder av LO I Larvik. Viktigste saken I valgkampen nå, det rett og slett å få en ny regjering. Vi har hatt nå en blå-blå regjering som helt klart for de rike, for at de rike skal bli enda rikere. Mens de mer helt vanlige menneskene som vi aller flest av, de blir neglisjert. Hvordan skal vi få til det? Relativt enkelt. Alle LO-medlemmene må bruke stemmeretten og gå og stemme rødgrønt. Da får vi en ny regjering.